Velkommen til fjerde runde av selvportrettet. Fokuserer på tørrmaling, og det er det jeg gjør her også. Jeg har ikke lagt over noe malmedium i det hele tatt. Jeg kun blander opp kun tørrmaling, altså uten malmedium, på lerretet. Og som du kanskje ser, så holder jeg på med en relativt, ikke veldig smal pensel, men en relativt smal pensel. Og jeg er opptatt av å legge på litt tykkere, få den vibrasjonen i det som jeg begynte med, at jeg ikke går over til en sånn plutselig sånn fin pensling, selv om jeg akkurat her er litt mer nøye på det. Jeg prøver å få frem litt mer kontrast igjen. Så får vi se om jeg... om jeg toner det ned igjen etter hvert. Det pleier å være litt sånn frem og tilbake. Og det vil si at hånden min går jo en del opp og ned her. Henter stadig inn mer maling og tester ut. Er dette lyst nok? Er det riktig temperatur? Ikke sant? Setter disse berømmelige små firkantene eller rektanglene med strøk som gjensidig utligner hverandre når jeg går på tå bortover her. Så ser du at det begynner allerede å bli litt lysere. Og hvis jeg vil ha en myk overgang, så har jeg en veldig lett... Jeg er veldig lett på labben. Og da trykker jeg ikke veldig på med penselen. Her ser du at jeg går på nesen også. Og jeg prøver da å ikke gå på med sånn plutselig mye sterkere kontrast. Jeg vet at jeg... etter hvert som jeg vender meg til, eller blir varm da, i løpet av en maløkt, så treffer jeg fargen bedre, blir mer kjent med tingene, kommer inn i det igjen, ikke sant? Hvis det, spesielt hvis jeg ikke er malt på det bildet på en liten stund. Og så vet jeg jo at det lyset der, det må ha litt av den der rødligheten i seg som er ellers rundt, sånn at det ikke blir en helt annen farge i lyset, men at jeg har med litt av den rødfargen, også i det som er. Ja, i gåstein hvitt eller gult, eller hva du skal kalle det, på nesen der. Og du ser at det er en ting som er også en sånn nøkkelsak når det gjelder å få til nesen, er å se at den fortsetter oppover, der oppover, og få kontakt med øyehulen. At ikke nesen er helt adskilt, ikke sant? Og det skaper en veldig levende effekt hvis du får den lille broen over der. Og det er det som er utfordringen selvfølgelig, at det skal være litt grann lyst, men ikke så lyst som på nesen der. Og igjen, dette her er normalt, er bare helt tørt. Jeg har ikke noe med medium på lerretet før jeg begynte her. Og blande bare opp uten medium også. Gå løs altså på med sånne små strøk, så det til og med nøytraliserer litt på øyelokket der. Her også prøver å, jeg kan si, det mørke strøket der ved siden av øyet, jeg har på siden ytterste øyekroken, den er altså, den er ikke så mørk. Egentlig så jeg toner den litt ned da, men nå har vi kommet oss nedover på kinnet her, og du kan se her at når jeg gjør noe lysere, så som jeg har gjort øyeposen under øyet litt lysere, så må jeg også gjøre det andre litt grann lysere igjen, så det ikke blir for sterk kontrast heller. Og du har også der en sånn liten tåket overgang. Det gjelder å, du kan tenke deg, det er et fint begrep som jeg har funnet på, kontrasthierarki. Og det her går ut på at noen steder så er det større kontrast mellom lys og skygge, og andre steder så smelter de mer sammen, ikke sant? Så du finstiller, så som fra tinningen til hetten så er det en større kontrast, mens fra hudfolden under øyet ned til kinnet der, så er det ikke så stor kontrast, ikke sant? Så ikke alle kontraster blir like sterke da. Så det er helt enkelt et spørsmål om hva skal du ta tak i først, det som er det lyse eller det som er det mørke. Altså, hvis jeg legger på det lyse her, så
som jeg gjør nå, ved siden av nesevingen der, så får jeg gratis den litt mørke hudfolden som går fra nesevingen nedover på kinnet der, ned mot munnviken på en måte. Så det er alltid en sånn avveining. Når jeg ser at et eller annet skal bli mørkere, kan det være at noe annet skal bli lysere stedet for. Så går jeg også da på litt tester her på nesen, sagt men sikkert. Som sagt, jeg vil at det skal vokse organisk ut av sammenhengen. Så jeg knaller ikke på med noe kjempelyst på nesevingen der. Går rolig frem, tester litt ut. Slik at de avgjørelsene jeg tar ikke blir for bestemte. At det ikke er sånn enten eller. Og så er jeg da altså veldig klar over at det å få noe lysere betyr ikke nødvendigvis at man skal knall på med mer hvitt, men at man, at det er like mye med bare det å gjøre at man dekker på med mer maling. Hei, takk for at du så på. Vil du lære mer, gå til patreon.com/malmedtuv for å se hele filmen. Fra med utrolige 50 kroner i måneden får du tilgang til halvtimes malevideoer, foredrag om hvordan de gamle mestere malte, spørretimer, tilbud om personlig oppfølging og rabatter på mine nettkurs samt hos kunstrekvisita.no. Vi ses!